Martin er enig om at det her kan vi lage hytte. Ja! Skal vi ha en liten plan på byggingen da? Ja! Se om den passer mellom her da. Ja, det passer. Er det for kort eller? Jeg begynner å få til tak! Ja, så kan vi se om vi tester litt der bak, ja. Hei, gutter. To dommer. Og så kordina, ja. Sånn her. Yes! Da er det varme pulser.